Vi har ikke mye å skryte av. Vi hadde stor felles grense med Sverige og kunne fått våre jøder over til Sverige i friheten. Men dessverre så var det veldig få norske jøder som ble kommet over. Men det var likevel mennesker i Norge som satte både liv og an til for at å berge jødene, våre jøder. Og derfor så står dette treet også til minne om de få i Norge som til og med satte livet på spill for å forsøke å få jødene over til Sverige. Så vi er stolte av dette treet. Det har ikke vært en stor trivsel med det, men nå begynner det å komme seg. Okay. Da skal vi gå videre.